En ung jente blir funnet drepen på en liten øy. En blind hevntrang kommer over deg til noe fredelige innbyggerne. De kontant og brutalt opp for det som har hendt. Full av anger gjør de broren til den drepende jenta til syndebok. Far hans vet at det var sonen som jaga fremst. Kan ei ugjerning rettferdiggjøre Janna?